Hei student! Nå ber vi deg fylle ut et skjema i forbindelse med timebestilling. Hvorfor? Da kan du sitte i ro og mak hjemme og skrive ned det du trenger hjelp til. Både du og jeg blir bedre forberedt til legetimen, og du får anbefaling om hvilken timetype som passer deg best for din problemstilling. Fyller du ut skjema, så gjør det så fullstendig som mulig, og bare plukk deg en time direkte i kalenderen. Så får du den timen som passer deg best, så raskt som mulig.